Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag så får Sara flere kills enn meg. Hun slår den nye rekorden. Ja. Jeg får ny rekord for duo. Nei, det er ny rekord for alt. Jeg har aldri fått så mange kills. Ja, det er ny rekord for alt. Nei, du har ikke fått det på solo engang. Og det, altså... Boy! Skal ikke røpe for mye da, men... Jeg følte meg ganske carried for å si det sånn. Jeg bare, ok, hva som skjer da? Hvorfor går Sara helt rampemodd da? Det er det jeg på en måte har ventet på ganske lenge, at Sara skal bli sånn skikkelig maskin da. Det føler jeg at du er nå. Og dere er så flinke med å kommentere på videoene våre. Dere viser flott innsats med å kommentere. Komme med på en måte feedback da, på hvordan videoen vår skal bli i senere fremtid. Og det betyr så mye det varme hjertet mitt. Og Saras hjerte. Tusen hjertelig takk. Først så skal dere få se et kill som Lloyd er veldig stolt av. Skikkelig stolt av. Herregud, han pratet om det ene. Han pratet om det hele. Åh, så du at du gjorde det? Ja, jeg så at du gjorde det. Jeg vil at dere skal se det. Jeg vil at dere skal se det. Så jeg bare, ok, vi må vise denne runden her. Og så etterpå så skal dere få se når jeg tar rekorden min ever. Helt riktig. Følg med på det her. Gjør det. Junk! Skal vi se hva vi får her? Nå er det en stund siden vi har landet her, faktisk. Ja, det er ikke så mange busser som går hit nå. Nei, veldig, veldig få busser. Ingen som lander på Haunted, heller. Nei. Nei, jeg ser liksom ned nå. Ingen på Haunted. Hø? Ja, det kommer noen over her. De lander på Haunted. Ok. Ok, skjønt. Greit, greit, greit. Takk skal du komme med en gang, da. Bare lute så fort som bare... Skal bare lute sånn fort, så kan vi ta dem egentlig. Ja. Alright, ok. Nå er jeg i hvert fall litt rustet, men vi har ikke noe AR, ingen av oss. Jo, det har du. Jeg forklarer meg. Å, det ligger en blå AR her inne, hvis du vil ha den. Å, gjør det? Ja, jeg slapp den. Å, ja, ok, det... Ja, det må jeg ha. Den ligger her. Da får jeg bare kjøre på. En legendary. Jeg tar det der handcannon-greia. Prøv da. Jeg er ikke så... Ok, let's go! Jeg har et... Å, herregud, vi har langt å løpe! Ok, rask haunted, og så bare bouncer vi rett ned. Fordi vi kan ikke... Mulig at dem allerede har løpt, vet du. Tror du det? Tar det tid å lute haunted da? Dem er oppe ved kryptet der. Jeg ser det. Jeg tar shotet. Å, traff han ene. Herlig. 30. Tok en... Åh! Headshot med handcannon! 195 damage. Åh, nå healer de sikkert da. Nei, jeg tok... Åh, ja, det gjør han. Han healer, han healer. Han healer kompisen, dette. Yes! Nice! Nice! I like this, I like this. Da... Jeg vil tro at det var lute herfra, da. Det er du... Nei, det er mer lute her. Tror du? Jeg ser ikke som det er lute... Jo, de har jo det. Du så jo på alt lute de hadde. Ja, det er sant, det er sant, ok. Vi har egentlig ikke tid. Nei, vi har ikke det. Vi har jo ganske greit lute, da. Ja, vi har det, vi har det. Åh, det var kult skudd. Åh, dæven steike. Dæven steike. Det er folk ved East langt borti der. Vi går løpe etter de nå. Vi går bak de. Åh, ja, de løper ned mot lute-lek der. Det er jo litt dumt. Åh, nei, det gidder vi ikke, det gidder vi ikke. Vi kommer til å... Felle på der. Åh, det der handcannon-greiene. Fy søv. Nei, jeg så det ikke. Nei, jeg må vise deg det. Det var det sykeste, ass. Oi, oi. Herfra. Det er et team som fighter. 2-10. Det er sikkert highground her oppe. De feiter med hverandre. Ok, det er en inn i huset. Åh, noe! Herlig, babe! Herlig, herlig! Vi går for det, vi går på pulset. Finner Haugan på huset. Hvor er nummer to? Han ble med noe. Ja, han er med nummer to. Er langt borte fighter igjen i laget. Åh, ja, sånn, ja. Ok. Vi må nærmere. Vi må inn i huset. Å fy faen, jeg ble skutt. Jeg må inn i huset, jeg må shield opp. Ok, det går bra. Jeg bare shielder opp. Hvor er han, Carl? Jeg vet ikke. Jeg bygger meg tårn, jeg bygger meg tårn. Jeg spiller safe innenfor cirka. Nei, så dør jeg! Bare bygg, bare fortsett å bygge. Bra, Sara, bra.
Han tok meg, ok. Han kommer mot deg nå. Over deg, han kommer over deg. Jeg ser det. Bygg mot deg. Åh, han tar deg. Åh, så de må ha gode, altså. Ok, ett lag med oss. Dette skal vi klare. Dette skal vi klare. No stress, no sweat. Jeg finner tactical. Altså, får den åpen før bare mulig! Jeg kommer. Han får den for... What? Ja! Wow, baby. Nice. Hvor? Jeg vet ikke. Jeg må bare fikse på åpenen min der. Ok, jeg har ikke mye håp igjen. Han er oppe her. Jeg tror han er oppe, ja. Han er oppe her! Han var rett og... Ok, hvis ikke... Vi lurer dem. Ikke den veien. Kom her. Knocka en! Hvor er nummer to? Ja, men! Wow! 3 kills for Sara! Woo! Men mangler en, da. Bra spilt. Nei, de drepte den. Jeg hørte det. Oi, det er flere her. Ok, vi må bare finne noe loot. Vi trenger håp og... Å, oh, gud, det var et bra spilt igjen. Jeg har 100. Jeg traff ikke én gang, jeg. Jeg har 100 HP, eller? Har du det? Jeg har 100. Og så vinner jeg blå burst, oh my god. Hva skjedde der, baby? I'm in the zone, baby. Ok, careful. Bare la meg få heal opp litt grann nå. Før vi går videre. Ikke gå YOLO nå. Dere er og drikker chili. Ja, gjør det. Så jeg bare drikker opp, så jeg har full HP. Veldig bra. For jeg hørte flere der ved huset. Det kom fra huset. Oi, noen skyter på meg. Jeg har hørt det. Er de ved huset? Ja. Hæ? Hvor er de gutta? Der er de, ja. Ser dem. Ok, kompis, du er ferdig, ass. Scheisse, boys. Stikk hodet en gang til, da. Peek en gang til, da. Ja! Nice! Er det 4, eller? Ja! Han skar også! Oh, jeg trenger skilt. Trenger du chill? Ja. Du har bare ett her. Ok. Ok, jeg chiller der. Herregud, baby. Så bra spilt. Jeg må inn her og chille litt. Hva skjer? Oh my god. Du er helt on fire i dag, ass. Hva skjer? Wow. Oh my god. Ok. Vi må løpe, Lloyd. Ok. Snart. Ok. Kom, vi går tilbake hit. Vi drar til bussen. Men var det alle 4? Ja. Det var everyone. Wow, bra spilt. GG. Oi. Så bra du spiller, Lloyd. Det er det siste her også. Jeg må hakke. Herregud. Jeg har en blå AR til deg. Jeg har Scar. Åja, du har Scar, ja. Men hva er det du har da? Å, du har den der burst-scanen. Jeg har blå burst, ja. Hvor? Traff en 2 ganger. Han hadde mistet 70 skill. Jeg skjønner ikke hvor jeg ble skutt fra. Det er noe på solgt. Vi må komme oss vekk herfra, så henter vi. Han er veldig skadet, i hvert fall. Han treffer meg så hardt. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig. Han står oppe der. Nå gikk han ned. Han treffer meg så bra. Nå kommer han. Ok, nå ble han oppga. Der er kompisen hans. Vi er ikke innenfor sirkelen heller, vet du. Ja, vi må bare eksekute han der. For en dude, han var god, altså. Åh, han er så low! Det er one hit, liksom. Åja, han er... Åja. Ok. Oi. Ok. Nei, det var nasty greier. Det er masse folk på Salty. Vi må komme oss inn i sirkelen.
Men var det bare han? Jeg synes jeg så noen der borte. Ja, vi har ikke tid til å sjekke det ut. Vi må bare komme oss inn. Ok. Wow! Syke greier. Ja, det var sykt. Her er det noen. Ja. Det er fight her. Ja! Nydelig. Oi, oi, oi. Men hvor er det laget de fighta? De er på utsida rett utenfor. Ja, det jeg tenker. Jeg bare bygger en base her. Wow! Ok. Hadde du noen godsaker, eller? Jeg så... rakk jeg ikke engang. Nei, skjønner jeg. Jeg lurer på om de kommer ut av sirkelen, ja, senter vi. Jeg bygger et tårn høyere. Jeg tror de kommer ut av... zonen. Jo, da, det gjør de, vet du. Ja, der, ja. Din jord. Oi. Jeg har ikke mer ammo. Jeg har ikke mer ammo. Den som kryper her borte. Vi må gå og ta de, da. Ok, da gjør vi det. Men det høres ut som de ble peppret med noe... Det var en eksplosjon der. Hvor kom det fra? Det kom derfra. Over den toppen der. Ta drepen da, så vi får noe ammo. Jeg ser dem. De er her borte. Der er de. Nei, så tok jeg meg! Han kommer mot meg nå. Bare reser meg bygg, og så reser du meg. Ok, bra. Bygg, bare bygg. Bra. Bygg, fortsett. Nei! Nei, er det mulig? 6 kills! Holy damn! Det er rekorden min! Det er rekorden! Og så klarer jeg ikke å bygge! Oh man! Det er en ny rekord da, baby. Det er en ny rekord. Vet du hva? Hva skjedde der? Han var alene. Åh, nei! Og så står jeg der og piker så lenge. Jeg har ikke trodd, ass. Jeg kan ikke trure. Det var et fantastisk game av meg, da. Det her må vi vise, altså... Her er jo et fantastisk game av meg. Det var 6 kills. Jeg håper dere likte videoen, det var jo... Det er en ny rekord. Det er en ny rekord. Woo, girl! Tusen takk for at dere så på videoen. Herregud, jeg vet ikke hva som skjedde der. Jeg bare var in the zone, tror jeg. Ja, du var helt klikk, altså. Bare jeg skal drepe alle, altså. Det er min, liksom. Det er din. Men jeg håper dere likte det. Vi spilte 2 runder i dag. Der jeg tar headshot med handcannon, og så ser dere det her. Jeg håper dere likte det. Litt sånn søndagsmoro. Det er det her vi er på en søndag, når vi sitter og spiller i 5-6 timer eller sånt. Ja. Vi viser dere det beste. Ja. Det kuleste. Selv om vi ikke har vunnet noe i dag. Vi prates. Ha det! Ha det!